Velkommen. Aller først, bare noen ord knyttet til en ISA 402. Altså type 2 uttalelse. Det, altså, hvis du velger å på en måte bygge på internkontrollen i serviceorganisasjonen, så bruker du en type 2 uttalelse. Det vil si at egentlig hvis du vurderer kontrollrisikoen til å være lav eller middels, og liksom stole på internkontrollen, da skal du ha en type 2 uttalelse. Mens type 1, det er bare dersom du bruker det for å oppfylle ettersynsplikten i revisorloven på 5.1 eller 5.2. Jeg husker ikke hva det er. Altså dette som går på at du skal sjekke regnskapsføringen, du skal sjekke formuesforvaltning, og du skal sjekke eller forebygge og avdekke misligheter. Men så har jeg også sagt at det er nok ikke så mye gjort i praksis det her, å innhente sånne forespørsler. Og hvis dere nå slår opp på side 265, så ser dere det er grunnen til at dette er lite utbredt i praksis. Side 265, punkt 12. For der står det, dersom bruker revisor, altså revisor til brukerselskapet, han som vi kalte Meisel AS, eller hva det var, Meisel revisor, ikke er i stand til å opparbeide seg en tilstrekkelig forståelse gjennom brukerenheten, skal revisor opparbeide seg denne forståelsen ved å utføre en eller flere av følgende handlinger, innhente type 1 eller 2, står det under punkt A. Men det står altså, dersom du ikke er i stand til å gjøre det på annen måte, ikke er i stand til å opparbeide tilstrekkelig forståelse, så skal du innhente. Skjønner dere? Og det de fleste sier at nei, men han regnskapsføreren der kjenner jeg så godt, han er jo en solid kar og gjør jobben sin godt. Ok, men bare dokumentere det da. At basert på tidligere, altså kjenner regnskapsføreren, et eller annet notat om at, og det kan for eksempel tas med i strateginotatet, at når det gjelder å vurdere internkontroll, så bare si at kjenner regnskapsføreren gjennom mange år også med andre kunder, og gjennomføre et godt arbeid, og det er derfor, for eksempel, konkluderer med at det er derfor ikke nødvendig å innhente noen uttalelse. Så det er nok grunnen til at det er såpass lite om. Ok, neste punkt. Det er, hva heter det, redegjørelse, revisors bekreftelser og redegjørelser i forbindelse etter selskapslovgivningen. Her har jeg bare tatt med et lite eksempel på en sånn, dette temaet her, det er nytt i forbindelse med reduksjon av pensum i kurset, eller kursets omfang, mener jeg, fra 20 til 15 studiepoeng. Så var det en del som falt ut, og så kom det her inn som et nytt poeng som skulle inn i en rammeplan, eller inn i kurset. Ikke rammeplanen, men kurset. Og bare for å ta et eksempel på det her, da, så er det jo sånn at ja, nei, søren, nå skal jeg ikke ta det her, for jeg glemte å endre teksten på en del da, lenger nede. Men da bekrefter du for eksempel innbetaling av aksjekapital. Du bekrefter for eksempel, jeg kan se eksempel på det senere, bekrefter for eksempel at du er villig til å påta det revisoroppdraget, revisjonsoppdraget. Men nå er det faktisk en liten endring nå da, for nå er det faktisk sånn at banker kan også bekrefte innbetalt aksjekapital. Opp til et visst beløp, tror jeg. Det må jeg sjekke. Men banker kan også gjøre det. Men i alle fulle fall. Vi har altså en egen ISA, en norsk ISA. Da er ikke ISA lenger, det er SA. Det er standard for attestasjon. Og den er norsk. Det er nummer 3802. Og det er altså i den tilfellet revisor gir uttalelser eller redegjørelser etter selskapslovgivningen. Hva er selskapslovgivningen for noe? En hovedsak aksjelovgivning, men det kan jo også være ansvarlig selskap, kommanditselskap og sånne ting. Jeg tror når det gjelder å dekke det temaet her, så er poenget mitt egentlig at dere skal bli kjent med den hjelpen dere har i revisors håndbok. Den hjelpen dere har der. Og da er det viktig at det er to hjelp dere har. Dere har ISA 3801, 3802 i punkt 2 og 4. Og dere har en eksempelsamling, punkt 3.5, eksempler etter SA 3802. Så vi skal gjøre oss litt kjent med. Og her har jeg hoppet litt, så er det noen kolonnene her, men har ingenting å si. Vi skal se litt på hva er hensikten og formålet med dette her.
Og vi skal se litt på eksempel på redegjørelser knyttet til stiftelse og kapitalforhøyelse, knyttet til avtale med aksjonærer, kapitalnedsetting, fusjon, fisjon. Men det meste er at du ikke trenger å pugge og sånn, men det meste er at du ikke blir kjent med siden i revisors håndbok. Det var gitt, altså første gang det ble avgitt eksamen etter den 15 poeng, det var kun to skoler som tok den, gjennomførte det litt før alle de andre. I år så har alle skolene 15 poeng, studiepoeng. I fjor så var det bare Molde og Stavanger som hadde det, som var pionerene. Vi innførte, tenkte at når først ting innføres, så det blir, så det er ikke noen grunn til å vente. Vi bare kjørte oss på. Så da ble det gitt eksamen, den eksamensoppgaven, våren 2014, skal jeg prøve da å inkludere i forelesningsnotatet her. Det var ikke noen vanskelig oppgave, men det var viktig å kjenne litt til. Ja. Ja. Nei, ja, det var to, ja. Ja. Men dere får, jeg tror jeg har lagt ut kun den 15-poengsoppgaven. Men jeg kan si at den oppgave 1 da, som gikk på det her, for dem som hadde 20 poeng, så ble den erstattet med driftsmiddelområdet, en oppgave knyttet til driftsmiddelområdet, og det er jo tatt ut da, i 5-poengen. Er du med? Ja. Så de gjorde det på en, altså det var 5 timer var helt felles. Og det er jo, hvis de differensierer noe i høst, så gjorde de det ikke. Da laget de en oppgave innenfor det som lå innenfor begge kurser, og det var helt like eksamen. Og hva det blir til våren, det vet jo fogelarne. Kan nok hende at de differensierer igjen da. For når det gjelder eksamen her, i kurset her, så har alle skolene eksamen på våren. Når det gjelder årsregnskap, så er det kun Molde som har årsregnskap på høsten. Ja. Men, vi kan ikke si alt offentlig her. Men det er jo en offentlig kjent sak. Kjennsgjerning. Ok, her har jeg delt inn. Dette her er en disposisjon. Slik at dere ser overskriften sånn etter hvert da. Og hva er hensikten da med en 3802, som altså er en særnorsk sak? Vel, det er å fastsette normer, slik at du har standardisert tekster når du skal gjennomgå sånne bekreftelser i forhold til aksjeloven. Slik at, ikke alle finner opp kruttet på nytt, og så er han også innmari greit av det standardisert, slik at det er lett for leseren å finne ut av det her. Ja, det er det som er, altså rett og slett standardisere hvordan man skriver seg her. Det er egentlig det som er poenget. Men hva er hensikten da med å avgi, og det er noe annet, å avgi formålet med å gi en sånn bekreftelse? Hvorfor skal det gjøres? Jo, det skal gi stifteren en sikkerhet, tilfredsstillende beslutningsgrunnlag, sikre at kontrollen av tingsinnskudd skjer forut transaksjonen, altså at på en måte alt er overført før du bekrefter det, og så skal beskytte kreditorer og eierinteresser. Slik at man vet, altså, slik at hvis du er stifter nå i selskapet en fjerdedel, så vet du også at de 3/4 andre skyter inn de samme pengene som du, altså tilsvarende. Sånn, slik at du som stifter vet at det finnes det. At ikke bare du blir lurt her, at du skyter inn og andre stikker av, for at revisor kan ikke bekrefte før alle har betalt inn, for eksempel. Og så vet også kreditorene at og de pengene er betalt, for det har faktisk revisor bekreftet, men så har du altså noe unntak for små kapitalinnskudd i penger, så kan også bankene bekrefte i stedet for revisor. Og nå har bankene blitt flinkere til det, ved at de går inn i alt inn og bekrefter. Kan du skyte inn noe annet enn penger? Hvis de for eksempel hadde en utmerket sånn transportbil, og så bestemte for å begynne et transportbil og kjøre rundt aviser eller noe sånt, kunne de da, i stedet for å putte inn penger som kjøpte en bil, kunne de skyte inn bilen? Ja, du kan ha, og det heter kapitalinnskudd i annet enn penger. Og det kalles gjerne også for tingsinnskudd, altså skyte inn ting i stedet for å skyte inn penger. Og det kan du gjøre, men da må du vise og bekrefte verdien av den, at verdien tilsvarer summen av aksjekapital. Hvordan ser en åpningsbalanse ut da? I det du stifter selskapet, hvordan ser den åpningsbalansen ut? Hva? Ja, egenkapital, litt uspesielt, det er faktisk aksjekapital. Hvor mye må du nå skyte inn minimalt? Nei, 30 000. Men, så er det sånn at mye koster å registrere selskapet i Brønnøysund nå. Hvis du gjør det på nettet, alltid. 6 000 cirka, tror jeg.
cirka 6000, 5666 var det i fjor. For det justeres i forhold til rettsgebyret. Og da tar du også stiftelseskostnader. I bruker vanligvis å ta 9000, ja, slik at det dekker litt for det, ja, vanligvis. Det er ikke mange sånne jeg har stiftet det siste. Og så har du da krav på aksjeinnskudd. Det er åpningsbalansen. Og hva skjer da i løpet av kanskje 14 dager? Vi tror det er 3 måneder til fristen, men vanligvis i løpet av 14 dager. Så betaler alle aksjonærene det her. Og så erstattes krav på aksjeinnskudd med bank med 39 000. Og når det har funnet sted, skal en revisor bekrefte at de 39 000 er betalt inn. Adressert til Brønnøysund. Og så går den inn alltid og bekrefter det. Både med et vedlegg, altså en bekreftelse i Word-format eller noe sånt. Eller også går den også inn og elektronisk bekrefter ved å logge seg inn med personnummer eller sånn foretaksnummer og sånt. Og det beskytter også kreditorene. Hva med kapitaløkning da? Hvis du øker aksjekapitalen, det blir kanskje litt mye for dere, men der er det faktisk, hvis det etter et ASA, et offentlig ASA, altså, hva er ASA for noe? Aksjeselskap allment, altså sånne større, hvor du kan kjøpe, en hver som helst kan kjøpe aksjer, litt større aksjeselskap, der er det faktisk sånn at hvis du utvider aksjekapitalen, for eksempel med 100 millioner da, at du har hatt 300 millioner før, og så øker du med 100 millioner, da må den økningen stå på sperret konto inntil det registrerte Brønnøysund. Inntil kapitaløkningen er registrert. Det er kreditorbeskyttelse. Du kan ikke begynne å bruke de pengene før det registrerte Brønnøysund. I et aksjeselskap så kan du det, men da skal det stå i generalforsamlingsprotokollen at det beslutter at selskapet kan bruke pengene før det registrerte Brønnøysund. Det gjelder for små selskap, det er faktisk viktig, men da må det stå i protokollen. Om det tar lang tid å registrere, det tar, hvis du, altså du må jo vente på at alt er innbetalt, og så vente på å ordne papirene, men når du sender gårde, så tar det under en uke. Ja. Lenge siden jeg gjort det, men det går innmari fort. Og det er jo, ja, Brønnøysund fungerer jo innmari godt da, det er jo. Ok, hva med sikkerheten her da? Jo, det er høy sikkerhet, det er en garanti, vi bekrefter at det er betalt inn penger. Sånn, vi bekrefter at penger betalt inn. Ved å benytte denne formuleringen sannsynliggjør revisor at innskuddene sitt objektive ansvar for innskuddet er mottatt. Og når det gjelder penger så er det jo ikke noe risiko, det er jo penger på konto. Tingsinnskudd er jo litt vanskeligere. Revisor gjennomfører i denne sammenheng handlinger for innhenting av bevis av type på et tidspunkt av et omfang som reduserer risikoen for feil i uttalelse til et så lavt nivå som mulig, og setter revisor i stand til å ta et objektivt ansvar for informasjon og konkludere med at det ikke foreligger feilinformasjon. Så det er høy sikkerhet, bare for å ha sagt det. Ja, og så i noen tilfeller så bruker han moderat sikkerhet, da, og da har han en litt milde formulering. Vi har ikke fått kjennskap til forhold som gir oss grunn til å anta at, blant annet når det gjelder da kapitalnedsettelse. For da er det litt vanskeligere å være sikker. Altså, kanskje på når penger er skutt inn, sant? Når det er skutt inn mellom, fra 300 til 100 til 400, så vet du sikkert at det har funnet sted. Da er det høy sikkerhet. Men det er klart at når du skal nedsette kapitalen, så kan ikke du være helt sikker på at alle kreditorer vet om forholdet og har satt, altså at dette er OK for alle kreditorer. Men du har jo annonsert det, slik at alle kreditorer skulle ha kommet på banen hvis de hadde innsigelser. Men der er det vanskelig å være helt sikker. Revisor gjennomfører handlingene for en innhenting av bevis av en type som gir et forsvarlig bilde. Men da er en ikke helt sikkert, for det kan jo være ting han ikke har oversikt over. Moderer litt. Og så har du høy, men ikke absolutt sikkerhet. Vi mener at det også brukes i noen formuleringer da, som vi skal komme tilbake til. Men det er på en måte ulik sikkerhetsgrad her da. Innledende handlinger. Vi skal komme tilbake til når vi kommer til revisor og akseptere nytt oppdrag, at du da må vurdere din kompetanse, din kapasitet og din uavhengighet. Det samme gjelder her. Før du påtar deg å bekrefte noe sånt, så må du vurdere det her.
kompetanse, kapasitet og uavhengighet. Ja. Uavhengighet, det kommer vi tilbake til når vi begynner på vilkårene. Første knyttet til revisors rammebetingelser, så er det tre viktige forhold. Det er uavhengighet, det er erstatningsansvar, og det er rapportering. Det er de tre viktigste. Så det, dette med uavhengighet, det kommer vi tilbake til. Ja, det er samme... Du sa uavhengighet, erstatningsansvar og... Rapportering, revisjonsberetning. Ja, når det gjelder revisor som uavhengig sakkyndig, så kan det opptre på to måter. Det ene er enten å på en måte gi informasjon om tingsinnskuddet, og det andre er da å attestasjon som består av å ta stilling til å uttale seg om den foretatte verdsettelsen. Altså på selve tingsinnskuddet og verdsettelsen. Vi skal komme tilbake til akkurat det der også. Så må revisor planlegge arbeidet sitt, slik at det blir tilstrekkelig tid og ressurser. Og så må han også da sende ut et engasjementsbrev for å få ut det han begynner å gjøre. Og det er et vanlig engasjementsbrev, som det står eksempel på i revisors håndbok. Vi kommer tilbake til dette når det gjelder å påta seg nytt oppdrag. Så må revisor opparbeide seg tilstrekkelig forståelse knyttet til transaksjonen han skal uttale seg om. Og av og til så kan det jo være nødvendig for revisor basere sin vurdering på råd fra en juridisk ekspert. Av og til kan det være påkrevet. Og hvis revisor vurderer brukseksperter, så må vi se på og vi tar hensyn til ISA 620, bruk av arbeid til en ekspert engasjert av revisor. Og hvis revisor bygger på regnskap som er revidert av en annen revisor, eller på annen måte legger en annen revisor arbeid til grunn, så gjelder også eventuelt særlig hensyn ved revisjon av konsernregnskap da. Så har vi dette med selve redegjørelsene og struktur. Og det vi skal se på er de enkelte eksempler som er knyttet til det her. Så har vi først da, tar vi for oss stiftelse og kapitalforhøyelse. Og de redegjørelsene som revisor gir knyttet til det. Vi skal se innskudd med penger, det er den enkleste varianten. Og der er det to eksempler da, skal vi se. Da må vi finne, var det 3-5, det var eksempelsamlingen, var ikke det? Ja, 3-5, ja. Hvis dere blar opp på side 4, eksempel 4.2 på side 869. Nei, eksempel 4.2. Nå tuller jeg her altså. 6.1 skal vi se. Statsforetak, skal vi ikke borte det. Å nei, nå skjønner jeg, når det gjelder 3802 eksempler, så er det to, det er strek 1 vi skal ha, beklager jeg, altså, for det er en som gjelder statsforetak, en som gjelder aksjeselskap og sånn. Det er tre, dere kan se på side 828,
Der har du, den litt viktig, den kan du ikke gjerne ha en sånn rytter på. For dette er den, her ser du ikke eksempler knyttet til denne disse redegjørelsene. Her har du ikke alle eksemplene. Oversikt over det, og så den er innmari grei å ha som utgangspunkt når du skal begynne å lete, i stedet for å gå og lete i bladet, så har du ikke her innholdsfortegnelsen. Jeg bomma her litt, ble litt stuss, for jeg så på 3802, og det gjelder statsforetak. Derfor ble jeg litt forvirret. Ok, og da ser dere punkt 4.1, som hvis dere ser på side 828, så står det en villighetserklæring som brukes i tilfelle revisor ikke bekrefter at innskudd er mottatt, for eksempel for eksisterende selskap. Det er 4.1 og 4.2, det er dersom man både bekrefter oppstarten av selskapet og aksjeinnskudd. Og 6.1, det går da på det tilfellet der revisor bekrefter oppgjør av aksjeinnskudd i penger. Skal vi se på 4.2 først? Det er det tilfellet hvor du da påtaler, altså hvis det oppstarter en nytt firma, midt på side 835, ser dere den? Og der står det, vi bekrefter at vi påtar oss oppdraget, og vi bekrefter at pengene er innbetalt. Så enkelt er det. Og hvis vi da blar opp på eksempel 6.2, litt lenger bak. Skal vi se. Den neste side, ikke mye lenger bak, en side lenger bak. Der står det, vi bekrefter selskapet mot aksjeinnskudd. Ja, det er tilfelle 6.1, ja. I penger som dekker kapitalforhøyelsen. Det er ved en senere kapitalforhøyelse. Altså 6.1 er ved stiftelse, 4.2 er ved stiftelse, og 6.1 ved forhøyelse. Da må du ha dokumentert. Altså, det er egentlig ganske... Hva trenger revisor for å bekrefte en kapitalforhøyelse? Rett og slett bare en generalforsamlingsprotokoll og kopi av bankinnskuddet. Av innbetalt aksjekapital. Det er det han trenger. Ja, jeg kan godt vise dere en sånn... Jeg skrev mange sånne generalforsamlingsprotokoller, men det som er vanlig der, det er at du har protokollen, og så tegner man under, da skriver man at man forplikter seg til å innbetale. Altså tegner han, dem som skal foreta utvidelsen. Ja, så avgir du, vi kommer tilbake til dette med stiftelse litt senere, innskudd med penger. Her står det at revisor må kontrollere stiftelsdokument, og så videre, og så videre. Ja. Så har du tingsinnskudd. Det er annet enn penger. Eiendeler, rettigheter, altså jeg nevnte en bilen for eksempel. For AS må revisor ta stilling til å uttale seg om hvorvidt opplysningene at loven krever er gitt, og ta stilling til å uttale seg om stifternes eller styrets vurdering av innskuddets verdi. Dersom revisor blir kjent med feil eller mangler, og dette ikke korrigeres, må revisor trekke seg ut fra konkrete administrasjonsoppdraget og ikke avgi uttalelse. Så må du også bekrefte verdien på den bilen da. Eksempel 1.1 og 4.3. 1.1, det har dere da... Det er uttalelse om redegjørelsen. Det er altså styret skal avgi en redegjørelse i henhold til aksjelova. Og i 1.1 så bekrefter da revisor at det de skriver i redegjørelsen er OK. Og i tillegg så bekrefter revisor da selve aksjeinnskuddet i 4.3. Da må dere blå om litt lenger bak på side 835 igjen. Og da står det i punkt 4.3 at vi bekrefter samtidig at selskapet har mottatt aksjeinnskudd som dekker aksjekapitalen, pålydende. Og så står det verdien av de eiendeler som er overtatt fremgår av redegjørelsen. Verdisettelsen er foretatt per denne dato. Så da bekrefter vi også at bilen har den verdien som står bokført med i regnskapet.
Det blir litt sånn slavisk det her, men det er viktig at du kan kjenne til det her i hvert fall. Ja. Hvis det ASA, dere kjenner forskjellen på AS og ASA. ASA er aksjeselskap allment. Man var jo snakket om at det skulle hete allment aksjeselskap, forkortes AAS, men det ble et problem med engelskspråklige folk. Tok dere den? Ja. Ja. Det var en OP i militæret, OP-befal i militæret, så var det en gang som hadde med seg en, fikk besøk av en general da. Liksom skulle se hvordan det var, og så OP-befalet alltid med sin assistent da. Og så sa han at «My name is Sergeant Olsen, and this is my ass», sa han. Ja. Det gikk nok bra. For ASA må revise og utarbeide en sakkyndig redegjørelse med de opplysningene loven krever, sammenstille og kontrollere opplysninger, og ta stilling til og uttale seg om stifterne eller styrets vurdering av innskuddsverdi. Og der er og så står det også revisor må ikke delta i beslutningsprosessen eller foreta verdsettelse av enkelte innskudd eller erverv. Og revisor må uttale seg om det samlede innskuddet, det vil si pålydende og eventuelt overkurs, og må innrette sine kontrollhandlinger mot dette. Altså, han skal bekrefte dette her, og det er litt mer omfattende i et ASA da. Og der har vi eksempel 6.3. Og der står det, vi bekrefter at mottatt aksjeinnskudd til dekning av kapitalforhøyelse i henhold til vedlagt redegjørelse og revisors uttalelse om redegjørelsen til generalforsamlingen. Verdien av de endringer som er overtatt framgår av dato sånn og sånn da. Og da ser dere at den redegjørelsen er da annerledes i ASA, for det er eksempel 2.2 da, redegjørelse av kapitalforhøyelse i ASA, og der er den uavhengige, der er ikke bare opplysning om innskuddet, men også det skal være en uavhengig sakkyndigs uttalelse, slik det framgår der da. Så det er litt mer omstendig for ASA. Ja, og hvis du oppdager at det har vært ting etterpå som har skjedd, som ikke skulle ha skjedd, altså at det har vært feil, så kan du da ikke bekrefte innskuddet mottatt, og verdifall i perioden fra tidspunkt for redegjørelsen anses ikke å være mangel ved tingsinnskuddet. Så hvis det skjer ting etterpå, så har ikke noe å si, du bekrefter verdien per en gitt dato. Hva som måtte være fluktasjon etterpå, det kan ikke du rå med, for å si det sånn. Så det er per den gitte datoen. Som gjelder. For nå håper jeg at det ikke skjer noe annet. Og så har du dette med motregning. Vet du ikke hva det går på? Kapitalinnskudd med motregning. Jo, det går ut på, la oss si at selskapet har lån fra eier på 100 000. Og så sier han at nei, det her går såpass dårlig, jeg tar og gjør om det lånet til aksjekapital. Så da nullstiller, da det her er jo egentlig, hvis du tenker det her, så er det jo egentlig kreditposter. Da sier du at nei, jeg bytter om det lånet, gjøres om, jeg debiterer det her, og kreditere her med 100 000. Så lånet gjøres om til aksjekapital. Det er motregning. Og det var det som var gjenstand for den eksamensoppgaven nå i vår. Og det, hva gjør du da? Altså, jeg har gjort det her mange, mange ganger faktisk, i selskapsregning som jeg føler for. Og det jeg må sende til revisor da, det er jo mellomværet. Altså på en måte som viser at ofte vært gjort, la oss si, hvis det er gjort per i november da, så må jeg liksom vise utskrift av hovedbok og mellomværet sånn, frem til 31.10. for eksempel. Så bekrefter jeg at det faktisk var et lån.
Og da må du også lage en avtale med, hvor du sier at ok, bekrefte at dette kan brukes som mottrening i forbindelse med en låneavtale som sier at lånet skal gjøres om til aksjer. Jeg kunne godt ha vist dere det, for jeg har jo sånn liggende på i Word-fyla, som det er så lett å vise. Men det er bare, du viser utviklingen i lånet, og så viser du en bekreftelse fra aksjonæren som sier at jeg vil til at dette blir aksjekapital i stedet, og så motregner du. Revisor må kontrollere gjelden som kan motregnes, er reell på tidspunktet, at det foreligger en klar betingelsesløs avtale, det er nevnt i, og at det foreligger en datert og undertegnet redegjørelse med opplysningene lovet krever, og det avgir da revisor. Og så avgir den også en bekreftelse. Hva sa du? Ja, for eksempel, eller rett og slett fordi de trenger pengene, for å øke egenkapitalen, ja. Nei, men de slipper å betale, det er ikke lenger noe lån. De slipper å betale rente på lånet, for eksempel. Ja. Sant? Det er ikke lenger lån, det er aksjekapital. Og det øker jo soliditeten. Ja. Og det er mange som har gjort det sånn, det er mange som har gjort dette for å berge firma. Det har ikke noe kortsiktig effekt på likviditeten. For lånet er jo allerede gitt, og likviditeten er overført. Men poenget er at du da gjør dem til aksjekapital, og da har du ikke lenger krav på renta. Da er det snakk om utbytte, hvis det blir aktuelt senere en gang. Da. Ja, innmari. Hvis det senere skal gå konkurs. Men da blir også, hvis du tenker at et selskap her gir konkurs, da, så har du et tap på aksjer på 30 000. Altså hvis du fikk en null hjem. Hvis du har gjort det her, så har du jo plutselig fradrag for 130. Mens hvis du taper en fordring på et aksjeselskap, så får du ikke fradragsrett for det. Men, da blir spørsmålet, når gjorde du den konverteringen? Og hvis du ser at det begynner å gå dårlig, så gjør det fortest mulig da. For det er klart at jo lengre tid det har gått fra du har konvertert, og selskapet skal da fortsatt være i drift, og det skal være håp, dere har sikkert regler på det, men jo før du gjør det, jo bedre er det at du får fradragsrett for det. Hvis dette er gjort sånn etter at selskapet i prinsippet konkurs rett før, så kan de sannsynligvis risikere at det her blir sett på som lån, og du får ikke fradragsrett. Men innbetalt aksjekapital, det får du fradragsrett på, uansett om det er lån eller noe annet. Så jeg har vært borte i tilfellet der, hvis det blir usikkerhet, og du ser at det her, du får tape på det lånet her uansett, så konverter så fort det som mulig. Det har aldri vært noe problem da. Ofte har man heller ikke gått konkurs, men i hvert fall, du styrker jo dine muligheter jo tidligere du gjør det. Ja, men det er viktig da, når ting sånt gjøres, så sender jeg da hovedboksutskrift, og som viser på en måte gjelda, og så sender jeg en avtale som viser at den er villig til å konvertere gjelda, eller ja, konvertere lånet til aksjekapital, og så skal da styret komme en redegjørelse som bekrefter at den gjelder her er sånn og sånn, og gjøres om til aksjer. Eksempel på det her er 6-4. Det blir mye sånn oppramsing det her, men vi skal oppsummere litt til slutt. Og der ser du 6-4, det er bekreftet kapitalforhøyelsen over kurs, i henhold til vedlagte redegjørelse og revisors uttalelse om redegjørelsen av dags dato, er gjort opp ved motregning. Ja, og der ser dere, her burde vel egentlig ha tatt med også eksempel 3.1 da, som er uttalelse om redegjørelse ved oppgjør aksjeinnskudd ved motregning. Her burde også tatt med eksempel 3.1. For det er redegjørelsen som du også bekrefter, og så bekrefter du selv kapitaløkninga. Ja. Når det gjelder da åpningsbalanse ved stiftelse, så slipper revisor å bekrefte det, hvis det er ved kapitalinnskudd med kontanter, eller bankinnskudd altså. Da slipper han å bekrefte åpningsbalansen.
Och det var en faktiskt en ja, det blir tekniskt här, men det var en fel men förrige först i första omgång så glömde man att ta bort det att viss banka gick in och bekräftade kapitalinskuddet så mot den likväl han revisor att bekräfta öppningsbalansen men det är tagit bort nu då. Men det var en liten sån fel först där. Så banken kan bekräfta. Banken kan bekräfta alene. Alene, ja. Och då släppt till så var sånt att du mot likväl han revisor bekräfta öppningsbalansen men det blev rättat upp då. Lika att nu släpp revisor i den tillfället bekräfta öppningsbalansen. Alltså jag måste bara inrymma att det är lite tvivel hur gränsen går för hur långt upp banken ska kan bekräfta. Men jag tror faktiskt banken av och till också kan ha intern policy på det. Och jag menar har hört en gräns på 300 000. Men det, jag kan gå och checka upp det alltså. Vad lovas i? Men jag tror egentligen att oavsett så sätt banken själv begränsningar. Vi bekräftar kun upp till 300 000. Visst det är större än 300 000 så måste du få en revisor att bekräfta. Men det är lite tvivel om lova sätta gränser eller om det är banken som sätt gränser själv. Men det är kun kontantinskudd alltså. Och visst det är tingsinskudd så måste revisor bekräfta att balansen och att det är korrekt presenterat att eiendelen kan föras upp i balansen att prestation och klassificering av eiendelen är tillfredsställande. Fondsemission, vad är det för något? Jo, det är konvertering av annan kapital eller något sånt till aktiekapital. Varför i världen gör man det? Visst det är annan kapital på 100 000 här då. Så kan ni alltså det är också en kreditpost då. Så det står 100 i annan kapital, står aktiekapital på 30. Så kan ni alltså konvertera den till aktiekapital sån. Nullstille annan kapital och överföra till det kallas för fondsemission. Du tar fondet, annan kapital eller ett annat fond och konverterar till aktiekapital. Vad är ulempa med det? Sett för aktionärens sida. Jo. Låser det. Du här detta här kunde du tagit ett utbyte. När du har konverterat aktiekapital så kan du inte det. Sånt så du binder upp kapitalen. Det här är ju glimrande för kreditorerna som vet att nu är bunden en kapital större och den kan inte ta ut den som utbyte. Ergo är den här nu är det 130 som är bunden i sällskapet, inte 30 bara. Och det är bara en enkel generalförsamling. Hur är det med skattemässig ingångsvärde på aktien här? Den är oändrad. För du har fortsatt bara betalt 30 000 i aktiekapital. Själv om pålinjen på aktien nu har blivit 130. Så här kan du inte ta ett utbyte. Avtalet med aktie, ja, daglig ledare och styre. Har dere varit inom aktielovens paragraf 3.8 som säger att dersom det ingås en avtale mellan eier i aktieselskapet och selskapet, och det här är inte en vanlig forretningsmässig transaktion, så ska den meldes til Brønnøysund. Det är meldeplikt. Och man ska bekräfta så revisor. Och jag har varit gjort en del såna själv, det gjorde bland annat alltså själv en gång på några goodwill. Men här är en vanvittig underrapportering. Det inma lite som är sent i Brønnøysund. Jag fick hört några tal om den gång och det här ser nog i mycket mindre målstock än det burde. Burde skett, visst man skulle följt lova. Bara checka klockan. Och det ja, jag borte det flera tillfällen egentligen och tagit en eiendel och så leid in då i sällskap eller på sålt till sällskapet, inte leid in, det känns ja, kan ju fortsätta tinglysa sen då, men det är speciellt när du säljer en ting till sällskapet. Så det är speciella regler om det i aktielovens paragraf 81 och där har du ett exempel på redogörelse. I exempel 81 på sida 837. Du kan se en räcke tillfällen så ser du att det är skillnad på det två varianter, det är en för AS och en för ASA. Du kan se den 81 det är för XYZ AS och XYZ och den för 82 är för XYZ ASA. Så det är två olika lovkrav
for den type, de to selskapstypene. Og hvis det her er gjort da, uten å innrapportere, så er det kvalifiseret et nummerert brev, for det er et lovbrudd. Og du må jo helst da hjelpe selskapet til å få gjort det. Og slike avtaler som hovedregel ugyldige og medfører krav om tilbakeføring av ytelse. I forbindelse med revisjonsberetningen vurderer derfor revisor om dette forholdet som skal medføre avvik fra normalberetning, altså en presisering. En presisering i revisjonsberetningen skal vi komme tilbake til, men innebærer at det for eksempel da bare står at for øvrig vil vi presisere at det er inngått en avtale med aksjonær som ikke er meldt foretaksregister, slik som det kreves i aksjelovensparagraf, i strid med aksjelovensparagraf 638. Så har du kapitalnedsetting. Da går vi andre veien altså. Og hva kan det gjøres til? Jo, til dekning av tap, til dekning av bundne fond, eller det kan også, og så er det klart at det som er viktig her er jo forhold til kreditorene. Og her også er det snakk om en redegjørelse med bekreftelser. Revisor må kontrollere at tapet ikke kan dekkes på annen måte. Hvis du tar en nedsettelse til dekning av tap, så har du eksempel på det i punkt 9.1. Det er jo innmari gode overskrifter i disse eksemplene her da. Sant? Dere ser jo det er lett å finne fram, og da henviser spesielt til den innledningen, innholdsfortegnelsen, lenger fram som vi viser til. Og det er bare vi bekrefter at den vedtatte kapitalnedsettingen er anvendt til dekning av tap som ikke kan dekkes på annen måte. Og da må du sjekke at det virkelig ikke kan dekkes på annen måte. Da. For eksempel ved... Ja, det kan være bruk av fond. Annen innkapital er andre fond. Nedsetting til andre formål, dekning for bunden innkapital. Revisor må foreta kontrollberegning av om det er dekning for bunden innkapital etter at det er tatt hensyn til virkningen av nedsettingen. Herunder må selskapet etter nedsettingen ha forsvarlig egenkapital og likviditet. Husk at i høst så var det jo nye utbytteregler hvor du ikke bare skulle ta hensyn til egenkapital, men også likviditet. Ja, jeg tror kanskje at vi skal avslutte litt det her neste gang, for jeg har noen sider igjen her. Så vi skal ta dette med nedsetting senere, og resten av siden. Vi skal prøve å få det til om 14 dager. Da er det ingen forelesning, som sagt, neste uke. Innleveringsfrist, innleveringsoppgave, er fredag 20. klokka 9 om en uke. Og så kan dere også til neste gang, det står bare at dere kan kikke på oppgave 3 knyttet til IT. Vi skal bare se litt på den oppgaven også, hvis vi rekker. Men vi får være rimelig travelt, tenker jeg. Og da er det altså om 14 dager, så er det da også en obligatorisk flervalgstest. Hæ? Ja, det kan gå. Det går ut på at dere får 50 spørsmål. Med hjemme uavgjort borteseier, hvorav ett er rett. Det er ganske enkelt, for at de spørsmålene er hentet fra helt sentrale ting. Altså for eksempel, hva er primærpåstand for en kreditpost? Hva er primærpåstand for en debitpost? Altså sånne midt i gata. Noen litt vanskelige ting. Men det er midtimen. Da får dere... Ja, i prinsippet en klokketime til rådighet da. Vi starter med 11:15, og så må vi levere innen klokka 11:15 i hvert fall. De fleste er jo ferdige til 12. Og kravet er at dere skal ha minst 40% rett, det vil si 20 av 50 spørsmål. Det er en som var helt i nærheten av å ikke klare det, men ellers så, hvis dere ikke klarer det, så blir dere historisk. Så da kan dere velge mellom å bli historisk eller å klare det. Ja. Og dem som er fjernstudenter, dem slipper. Nå ser dere.